Jeg vil først lese, to bibelvers først. Og det står i Matteus 26, 64. Og det neste bibelverset, det står i 1. Korinther brev. Og så står det en plass at menneskesønnen skal komme i himmelens skyer. Så han kommer tilbake også som menneskesønnen. Det står faktisk det, altså. For jeg leste en som la ut en bok om Jesus som menneskesønnen. Og da tok han om når Jesus var her på jorda. Men da stoppet det. I den utleggingen. Men Jesus er menneskesønnen, den oppstandende menneskesønnen. Og derfor er jeg og du som er menneske, del i den oppstandelsen. Han kom inn blant oss, og vi oppstod i ham. Vi ble satt i det himmelske i ham, med ham. Men det er ikke det som er emnet nå. Men her står det noe. Jesus sa til ham, du har sagt det, dog jeg sier dere, fra nå skal dere se menneskesønnen sitte ved kraftens høyre hånd. Ser du? Altså, Faderen er kalt, Gud er kalt kraften. Og det greske ordet for kraft, det er uttales dynamis eller dynamis. Og det ordet, det betyr i hovedsak kraft, evne. Når det står kraft, så kan du lese evne. Det er akkurat samme sak. Da får vi en dypere forståelse av hva som egentlig menes. Og når det står dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, så er det ordet dynamisk som er brukt. Det er samme ordet som er brukt her om Faderen. Gud er kalt kraften, altså. Tenk på det da. Det ble enormt for meg, altså. Gud er kalt kraften. Og av og til så, når vi snakker med folk, og så har vi håpet diskutert dette her med kraft og autoritet. Og da er det enkelte folk som reagerer. Og ikke liker det så godt. Og setter det da i kontrast til medfølelse, kjærlighet, vennlighet. Men der er ingen kontrast mellom det. Der er ingen kontrast mellom autoritet og kjærlighet. Er det ikke det? Og hvis du skal utøve kjærlighet, så må du det greit at vi elsker hverandre. Men du vet at det er visst en som trenger penger og mat, og du ikke har penger, eller mat å gi ham. Det hjelper ikke hva du elsker ham, vet du. Du kan ikke få uttrykt noe kjærlighet. Og du vet at det kommer en plass, du har en liten unge. Du elsker dine ungene. Men så kommer det en kjøt der av en bitje. Eller en ulv, eller hva det er. Og kommer da, og skal ta dine ungen. Hva trenger du da for å vise kjærlighet? Du trenger autoritet. Du trenger makt, eller kraft, eller hva du vil kalle det. Som må utøves for å beskytte den ungen. Står du? Og Bibelen lærer det at vi er i en åndelig konflikt. Jesus har seiret, men vi er like fullt i en åndelig konflikt. Og det står at våre våpen, de er ikke kjødelige, men de er mektige for Gud. Og det står ikledere Guds fulle rustning. Og det står at vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot makten, mot myndigheter, mot verdens herrer, og dette mørket, mot ondskapet som er i mellomrommet. Og da må vi være besittelse av denne autoriteten. Og vi må være besittelse av